Halla, Forst når vi her, og den der, dette skal være en veldig, veldig kort video. Jeg skal bare fortelle dere at serveren min er oppe nå. IP-adressen er i beskrivelsen down below, liksom, ja. Så ja, Survival Games er ikke tilgjengelig foreløpig, men det er Paintball, Survival og Build My Thing og sånn. Så den er fortsatt i beta, så bare skriv om det er noen problemer, og ja. Det var egentlig det, så da snakkes vi på serveren, og nå har jeg kjøpt Minecraft, så nå, jeg har hatt Minecraft før, altså, nå snakker jeg veldig fort. Jeg har hatt Minecraft før, men da heter jeg, Leander Kim. Jeg heter Leander, men jeg heter ikke helt Leander Kim, det var fra søskenbarnet mitt, jeg heter Kim, og så jeg heter Leander, bla bla bla. Men nå heter jeg Forced Norway, så nå er det mye lettere å kjenne meg igjen på Survival Games og sånn, så ja, gjerne sjekk ut serveren, så snakkes vi.